var 2030 på Viaplay og TV3. Det som skjer nå er både viktig og nødvendig, men også skikkelig kjedelig. Vi har vært ganske mye hjemme i det siste, og vi begynner å bli veldig godt kjent med boligen vår. På godt og på godt. Hos er det rett og slett for krimvisning, både fysisk og digitalt. Det er det fysiske tvers til at vi ønsker å bli sted å bo og tas på anfor. Les mer på Hos. Helgesettes er en sikker, romslig, 100% elektrisk SUV. Med over 3500 sorte biler er Helgesettes Norges mest solgte SUV.